Det skal vi synge først. Jaha. Ja, nå er alle forhandlinger avsluttet. Vi skal nå synge til slutt Fader vår, og en del av dere kan dele av dette her, altså dette er å henge på. Det, ja. Jeg fikk så lyst til å si noe ekstra. Jeg fikk så lyst til å si noe til. Vi oppdaget en av musikkens medlemmer som ikke kunne stille opp i dag. Kan du fortelle meg hvor gammel er du nå, Randi? 94 år. Ja, applaus! 94. Og har sunget i årevis i dette koret, men nå syns hun det at nå skulle hun bare nyte det. Og kan hende det flere også der. Hva sa du? Ja, det var Ragnar i Vonstad konfererte, men Ragnar spesielt. Ragnar, der er en veteran i hvite dressen som sitter og skal få lov å sitte i fred. Og da, så gir han Ragnar en applaus. Han kunne gladelig stille fram og ta en solo, han skjønner, det var en god stemme. Og en dyktig kunstmåler. Ikke bare sanger, men kunstmåler. Ok. Det er for oss som blir. Oh
skjemerisk også. Hva du vil, Lars Arne? Ja, det er godt gjort dette. Vi la opp. Jeg har ikke vært med deg siden 2000. Det er 16 år siden. Det er voldsomt. Lars Arne, det der, ja. Så der, da alle reservepunkter på